AGS Support, hvordan kan jeg hjelpe deg? Et rask spørsmål. Jeg har en fil, den for stor for å sende på e-post, men jeg har den gjennom mine Dropbox-mapper. Jeg vil gjerne sende den til kunden, men jeg vil ikke at kunden skal redigere tilbudet. Hva er den enkleste måten å sende på? Det du trenger er å dele en link. Prøv dette. Gå til mappen og høyreklikk på filen. Ser du valget der det står Dropbox-kobling? Jep. Klikk på den. Nå venter snarveien til linken på deg. Så nå kan jeg bare lime den inn i en e-post? Helt riktig. Uansett hvem du sender linken til, trenger de bare å klikke på den. Og de kan se på filen på hvilken som helst enhet eller PC og laste den ned dersom de vil det. De trenger ikke engang å ha Dropbox selv. Og kunden kan ikke endre på noen ting? Nei, kun se og laste ned, fordi du deler ikke mappen med dem. Du sender kun link slik at de kan laste ned filen. Det er smart. Ikke sant? Og dersom du vil, kan du også passordbeskytte linken som du sender, eller sette en utgangsdato som linken varer frem til. Så jeg kan egentlig bare sende linker for å dele filer? Dette er akkurat det jeg trenger. Tusen takk. Bare hyggelig. Ha det bra.